Takk. Ja, god morgen. Mitt navn da Tore Grelland. Kommer fra Crubility. Jeg vil først takke for muligheten for at vi får lov å komme her og fortelle litt om Mudcuben og hvor langt vi har kommet i prosessen vår, for å si det sånn, med å utvikle ny teknologi. Andreas skal jo prate litt etterpå om erfaringen som vi har fått på Merged Giant, men jeg kommer til å prate litt generelt om kuben og om selskapet og utviklingen fram til der vi i dag. Crubility jo et norsk selskap med hovedkontor i Sandnes, så vi per i dag 17 ansatte med salgskontorer, et salgskontor i Aberdeen og et i Houston. Så vi prøver jo nå ut til de store markedene, samtidig som vi veldig fokusert på å få ut teknologien på norsk sokkel. Vi jobber jo med utgangspunkt i det. På Kvål, som vi gamle sykkelfabrikken, på Kvål, som vi har kontorene, har vi også et testsenter, der vi har et fullt skala anlegg, som jeg vet flere av dere har vært og sett på her, der vi kan kjøre fullskala testing av Mudcube, og vi har også kjørt samarbeid med Statoil, eller Statoil, in Statoil sin regi, så ble det kjørt verifikasjonstester av alle shaker-leverandørene. Så det et fullskala anlegg der vi har en Mudcube som står og går, og vi tester ut forskjellige ting hele veien på den på det testsenteret. Vi har også en utviklingsavdeling der vi jobber med litt mer mot kanskje neste generasjon og litt ny teknologi, som vi også gjør på testsenteret vårt. Det sånn. Nei, jeg kunne blande den. Nei. Veldig kort om historien til Crubility. Vi jo cirka 8 år, ble vel enige om. Og jeg kommer litt tilbake igjen til det senere også. Den prosessen det med å utvikle ny teknologi, det en lang prosess, og det en kostbar prosess. Per i dag så har Crubility ett produkt, og det jo Mudcuben, som vi da har jobbet med kontinuerlig fra oppstarten i 2005 og frem til i dag. Og vi har jo jobbet blant annet tett med Statoil. Chevron ganske tungt inne, og vår hovedeier da, som Energy Ventures, som på en måte har stått for mye av kapitalen. For det en krevende prosess å komme fra å utvikle og teknologi på den måten vi har gjort. Det er en lang og kostbar prosess. Det som vi kanskje var utgangspunktet da, for når de som klekket ut ideen i sin tid, så det jo de åpenbare utfordringene vi har på og i og ved shakerrommet. Og det går jo selvfølgelig veldig på det vi kanskje skal snakke mest om i dag, der det går på støy, vibrasjoner, oljedamp, oljetåke. Det vi har også sett en del på jo hvor mye kan vi klare å fjernstyre de her operasjonene, hvor mye må vi være faktisk inne i det shakerrommet under operasjon. Det jo også, jeg vet også, det flere her som også har jobbet tett i et shakerrom og vet at det i tillegg til at det bråker og det vibrerer, og det et grisete miljø rett og slett. Lite trivelig plass å jobbe. Så det var vel kanskje hovedutfordringen, hvorfor vi begynte å tenke nytt. Vi ser jo også en del effekter av måten vi, eller Mudcuben, filtrerer på. Så kan vi redusere mengden boravfall ganske dramatisk. Og det har jo selvfølgelig ganske betydelige kosteffekter, men det har også en del med HMS i forhold til kranløft og en del sånne ting, som en utfordring ved mye av dagens løsninger. Det selvfølgelig viktig når vi skal filtrere og behandle en borevæske, så jo strengt at den viktigste parameteren jo
vedlikeholde kvaliteten på den boreveska, og at den så effektiv og så god som man skal være. Og med vår teknologi så mener vi jo at vi klarer å gjøre det på et veldig skikkelig måte. Veldig bra og jevn filtrering, for å si det sånn. Det jo også en stor HMS-utfordring i forhold til det med skiftet av screen på en del av de konvensjonelle systemene. Så det enormt mye screen som skal ut og inn i løpet av og på i løpet av en operasjon. Jeg kommer litt tilbake igjen til det, hvordan det fungerer på Mudcuben, men det blir en helt annen verden i forhold til en litt mer tradisjonell måte å jobbe på, da. Så målsetningen var rett og slett å forandre arbeidsmiljøet sånn som det ligger i dag i shakerrommet. Vi ønsker også å minimere skader på det ytre miljøet. Da tenker jeg jo på boravfall og den biten som blir generert. Borevesken, som jeg sier, kvaliteten til boreveska jo det primære. Det jo egentlig derfor vi filtrerer den boreveska og har et solidskontrollsystem på riggen. Så den veldig viktig. Og alt i alt så vil jo dette gi ganske formidable reduksjoner i kostnader hvis vi klarer å lykkes i den her målsetningen som vi da har satt oss her. Og dette var på en måte bakgrunnen for prosessen, da. Litt om hvordan Mudcube fungerer. Jeg vet noen av dere kjenner systemet veldig godt, og kanskje noen som ikke kjenner det like godt. Hele systemet jo bygd opp av at vi har et vi bruker ikke G-krefter som en conventional shaker-system vil gjøre for å separere væska fra cuttingsen. Vi har mudden kommer inn i bakkant her sånn, blir distribuert over et fingerbord, og så har vi et roterende belte som er filtreringsmediet vårt. Grunnen til at mudden da blir sugd inn her, at det står en vakuumpumpe i bakkant her og suger luft gjennom filterbeltet, og på den måten suger væskefasen gjennom systemet her. Vi suger i størrelsesorden opp mot 20 000 liter i minuttet med luft gjennom systemet. I tillegg så har vi små mikrovibratorer som står under beltet her, som med på å hjelpe oss til å bryte overflatenspenningene, sånn at vi får en effektiv filtrering. Cuttingsen vil falle ut i forkant her, ned i en skrue eller en skjut, eller hva nå vi hva riggen utstyrt med. Mudden vil falle ut av en mudlås som her sånn. Det rett og slett en vannlås som vi har i toalettet. Mudden vil falle ut her, og så vil all den lufta som vi trekker ut vil bli sugd ut og discharget til et sikkert område. Dette gjør, prinsippet gjør jo at luftstrømmen går jo hele veien inn i kuben og gjennom kuben, sånn at det vil i praksis ikke slippes noe oljedamp eller noe oljetokke ut av kuben, for all luft går inn i kuben konstant. En av hovedgrunnene til at vi også klarer å holde en veldig god filtrering, at beltet i seg selv ikke satt opp med spenning, så det ligger relativt løst oppå et bærebelte. Og i og med at det roterer, så får du ikke en statisk belastning noe sted der mudden faller ned på ett sted. Så hele veien så vil jo selvfølgelig det belastningspunktet flytte seg mens denne roterer. Skulle det nå da vise seg at det går hull, at vi får slitasje på beltet, for det skjer jo selvfølgelig, så har vi et sekundærfilter som plassert her, som med en gang det da begynner å komme partikler gjennom, så vil den begynne å bygge seg opp. Vi vil detektere en trykkdifferanse, og en alarm vil gå, sånn at med en gang det et eller annet som tilsier at partiklene slipper gjennom filterbeltet, så vil en alarm si fra at nå det på tide å gjøre noe med filterbeltet ditt. Og det gjør at vi får en veldig jevn og konsistent filtrering. Det også her inne
i forkant her, montert inn en luftkniv, som du rett og slett kan vaske filterbeltet på mens det står på, da, før du skal eventuelt skifte det. Det gjør at du slipper å jobbe med et møkkete filter. Det gjør at du slipper å få en masse spyling og sånn i etterkant, eller en skrinvasker, eller hva noe du gjerne må bruke i et konvensjonelt system. Og konklusjonen, eller alt i alt, så får vi et mye renere rom å jobbe i. Det også montert inn vanndyser her, som kan være med å hjelpe oss hvis vi har en veldig, veldig stikk i klei, eller veldig leirholdig formasjon. Ja. Dette jo et totalt innelukket system, men det ikke noe i veien for oss å åpne, kan fortsatt kjøre systemet med å åpne lukene og inspisere og de tingene. Men prinsippet, og sånn som vi for eksempel har gjort det på Giant, jo at det kameraer montert, sånn at vi kan monitorere og følge med på hva som skjer inni kuben hele veien. Så drilleren for eksempel kan sitte og følge med på cuttingsloaden inne i kuben til enhver tid. Det skal jo tas regelmessig prøver av cuttingsen, og det blir gjort i den luka i forkant her, da. Det filterbeltet, var sagt litt om det også, det kommer jo i alle API-størrelser, alt ettersom hva... Ok. Ok. Jeg var på filterbeltene. Filterbeltene kommer jo alle API-størrelser. Det vi har erfart, og det vi har sett nå etter å ha kjørt snart 5000 timer på Giant, at vi kan filtrere med samme kvalitet med vesentlig grovere screen enn det vi konvensjonelt ville gjøre på et normalt system. Og det en liten jobb da vi har i forhold til mødingeniørene, det å få dem til å akseptere at det faktisk fungerer, også ved å kjøre grovere screen. Vi har jo kjørt ganske mye tester selvfølgelig hele veien. Vi har et fantastisk fint testsenter, som alle for øvrig hjertelig velkommen til å komme og se på det på Sandnes. Vi ser jo at hvis vi kjører mødkuben isolert og kontrollert, så ligger vi i området på 68 decibel på støy. Vi har jo også de vakuumpumpene på Giant, så dem bura inne, for å kalle det det, med støygardiner. Sånn at vi har ikke noe ekstra støy rundt det, men vi ser vel da gjerne at vi ligger på en 273 decibel eller noe sånt. Når vi gjør det. Som jeg sier, når vi snakker om oljedamp, oljetåke, på grunn av at all luft blir sugt inn og gjennom systemet, så vil det jo i praksis ikke være noe avdamping fra mødkuben. Jeg vet det gjort målinger ute på Giant også, som ser veldig bra ut. Dette målinger som ble gjort i forhold til den verifikasjonstesten som Statoil gjorde på testsenteret. Men selvfølgelig mødkuben kan ikke, står det en åpen pit eller et åpen skru eller noe sånt, så vil jo det selvfølgelig være med å påvirke dette. Men i kuben, isolert for å si det sånn på kuben, så vil det ikke komme noe luft eller noe avgasser eller avdamping. Det vil ikke praktisk være mulig. I og med at ikke vi bruker G-krefter som filtreringsmedium, så vil det jo i praksis heller ikke være noe vibrasjon. Vi, som dere sikkert flere av dere har sett, vi kjører jo den testen der vi kan sette en mynt på høykant når vi kjører, og den vibrerer jo ikke. Vi har mikrovibratorer som med og så bryter overflatespenningen, men den vil ikke gi en sånn lavfrekvent eller en litt sånn vibrasjon som vil kunne forplante seg i strukturen på riggen. Sånn at i praksis så vibrasjonen også eliminert, da.
I og med at vi da har et automatisk vaskesystem, ja. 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 I og med at vi har et automatisk flushesystem med luft inne i kuben når vi skal skifte filter, så vil vi heller ikke oppleve at vi får et skittent shakerrom. Vi kaller det jo ikke shakerrom lenger, de kaller det cube-launchen ute på Giant. Men vi får et helt annet miljø å jobbe i, ikke bare i forhold til støy og gasser og alt det der sånn, men også at det blir et mye renere og triveligere rom å oppholde seg i, selv om ikke det meningen vi skal oppholde oss der da. Ja. Vi legger jo også, har jo lagt stor vekt på det med at vi har en automatisert prosess, sånn at drilleren, dette er jo tatt fra drillebua, sitter jo og følger mudkuben innvendig, så han kan til enhver tid sitte og følge med på hva som skjer. Det er jo ikke noe begrensning selvfølgelig på hvor mange som kan ha tilgang på de monitorene. Hele ideen er jo at vi skal kunne kjøre mudkuben uten at vi må hele veien inn og inspisere og følge med på det som skjer inni. Vi har kamera for det, og vi har i kontrollrommet så har vi alle funksjonene så vi kan styre kuben. Vi må jo selvfølgelig inn i rommet og skifte screen og filterbelter hvis det er påkrevd, men under normal drift så er det ikke påkrevd å være inne i rommet i hele tatt. Vi ser jo også en ganske, på grunn av den effektiviteten vi har i filtreringen vår, så har vi en veldig tørr kaks, og dette er bilder tatt sånn som kakset gjerne ser ut. Du får den pyramideformen. De av dere som har sett oppe i sånne skip-containere vet at det er antageligvis mer væske der enn det er kaks, normalt sett. Men den er veldig tørr. Og hvis vi snakker om, vi har gjort noen sånne standardberegninger, vi snakker om vi kan redusere avfallsmengden i størrelsen 150 tonn per brønn. Så det er ganske betydelige mengder, og hvis vi begynner å legge litt kostnader på dette, så ser dere fort at det er mye, det er store verdier faktisk. Den avfallsmengden som vi reduserer, vi får åpenbart så klarer vi jo ikke å gjøre noe med cuttingsen. Moder jord som vi borer ut, den blir ikke mindre. Men det er jo væskevedhenget selvfølgelig som er mindre, og den vil vi jo få igjen i den sammenhengen at vi trenger å tilsette mindre mødd. Så i størrelsesorden 80 kubikk eller noe sånt, mindre bruk av mødd, rett og slett, på grunn av den effektive filtreringen. På grunn av den her sekundærfiltret og den alarmfunksjonen, så vil vi også ha en veldig liten andel av sand og low gravity solids i mødden. Noe som selvfølgelig vil være veldig positivt i forhold til slitasje på utstyr, både oppe på riggen, nede i hullet, og selvfølgelig også påvirke europeen og egenskapene til mødden. Vi også gir en ganske betydelig redusert kostnad i forhold til tilsats av kjemikalier og den dilution raten, altså fordi du må tynne ut mødden på grunn av at du bygger solids. Det har vi også sett at vi er mulig å redusere, eller det vil bli redusert ganske betydelig da. Jeg har bare listet opp litt, Anne. Jeg ble utfordret litt på å si litt, Anne, om hvilke utfordringer det er da, og hva har vi sett så langt. Vi har holdt på, som jeg sa i stad, i cirka 8 år fra vi startet opp og frem til i dag. Vi har nå et fullt ut kommersialisert produkt. Vi kan levere til alle typer rigger. Jeg vet at i det siste har vært ganske mye spørsmål om på flytende installasjoner for eksempel, der vi har bølgeaktivitet, og vi har tenkt mye, og vi har testet, holdet på nå og testet på dette på testsenteret. Det er en av de tingene vi kan bruke testsenteret på, sånn at vi kommer til å komme ut med litt harde fakta på hvordan dette vil påvirke
filtreringsevnen. Men det ingenting, sånn som vi ser det, så det ingenting som skulle tilsi at det vil være en utfordring. Det ikke noe mekanisk i mørkuben som vil bli påvirket av det. Det som vi kunne tenke oss kan skje, det jo at hvis tiltinga blir veldig mye, sånn at han får nedoverbakke, for å si det sånn, så vil noe av møden kunne flodde over, og konsekvensen av det jo at vi får litt våtere kaks enn vi optimalt ville kunne sett. Da. Og det vil være kanskje den mest dramatiske effekten av det. Men utover det, sidelengs for eksempel, så det ingenting, eller om mødden hadde rent bakover, hvis jeg kan si det på den måten, så vil ikke det få noen praktiske konsekvenser. Men vi holder på å kikke på det, og vi holder på å teste på det, bare for å ha det dokumentert, at det hvordan det vil se ut. Fordi det en lang prosess, det en dyr prosess, så vi har vært helt avhengig av å ha langsiktige, relativt langsiktige og tålmodige eiere, som har vært villige til å stå og løpe ut sammen med oss. Da. I tillegg så har vi vært helt avhengig av de største aktørene. Statoil har jo vært viktig og viktig for oss. Vi har jo nevnt jo så vidt at Chevron med nå som en av aksjonærene faktisk. Så vi helt avhengig av å ha de store med på laget helt fra begynnelsen. Og Statoil kanskje også spesielt viktig, fordi vi en norsk teknologileverandør. Og vi reiser jo en del rundt omkring i verden også for også å prøve å spre budskapet. Og standard spørsmålet vi får jo at ok, dette ser jo fantastisk ut, vi ser dere har dokumenterte resultater, men hvis det så fantastisk som du sier, hvorfor da bruker ikke da Statoil det? Det liksom den standard som vi blir møtt med. Så Statoil viktig for oss, veldig viktig. Og så jobber vi jo da selvfølgelig i en veldig konservativ bransje. Det mange som skal overbevises, det mange prosesser som skal på plass før vi kommer i mål med teknologi. Jeg mener personlig, når vi ser på de fordelene da, den teknologien representerer, så burde for bransjens del, den HMS-biten, vært argument godt nok for å investere i Mudcube. Eller tilsvarende teknologi, hvis det finnes. Men det veldig vanskelig å verifisere det som en eller annen kostnadsbesparelse eller et eller annet for de som skal betale regningen. Det mye lettere å vise til at vi har mindre avfall, og det koster x antall per tonn å deponere. Da snakker vi liksom enklere språk. Men arbeidsmiljø burde vært et argument i seg selv. Vi har en del kommunikasjon selvfølgelig med myndigheter og rundt det. Vi mener jo kanskje også at den burde vært enda tydeligere i sine krav, og det finnes nå teknologi. Vi blir hele veldig møtt med det, best available technology. Men det ikke nødvendigvis alltid like stor, føler vi da, alltid like stor trykkraft fra myndighetene. Ja. Vi jo for øvrig da teknologi godkjent TRL-7 i Statoil-systemet. Så, ja. Det var vel veldig fort og gærlig. Takk. Under en normal operasjon, nå har vi jo hatt to brønner på Giant, som Andreas skal fortelle litt om. Da har vi hatt personell ute for å trene opp riggpersonellet. Når dette blir i system, så skal det ikke være noe personell. Det vil kreve mindre jobb enn en vanlig konvensjonell shaker i å holde i drift. Ja. Jo, takk for at du kom. Skal jeg ta litt om erfaringene vi har hatt med det, og utfordringene vi har på med shaker om. Litt om tradisjonelt arbeidsmiljø, hva vi ser. Vi har åpent miljø framfor alt, at det åpen design på det, ikke innelukket.
de store utfordringene med det, med tanke på eksponering i, og da i alle områder, just mye med støy, med vibrasjon og lavfrekvent vibrasjon eller støy, oljedamp, oljetåke også. Vi ser det begrensede muligheter for nye løsninger, for reduksjon i eksponering, på, just på grunn av designen. Så de gangene vi prøver å få til ombygnader og sånt, så er vi låst i mye design på eksisterende. Det er også, når vi går i gang med å se på der vi har for høye verdier, og vi går ut til leverantører for å hjelpe oss med å komme i mål med det her, så er det ulike kompetansefelt. De som leverer en shaker vil ikke ta, har ikke så stor kompetanse i ventilasjon eller vibrasjonsdemping. Så det betyr at det er, de vil helst ikke ta ansvar for hverandre. Og når vi går til en leverantør for ventilasjon, så henviser de ofte til at design er feil på shaken. Just at man, når man bygger dem inn, så er det vanlig å øke luftstrømmen opp over shaken, og da suger du med deg vätska opp, som så blir transfert ut på däck i et annet område. Så det er en stor utfordring med at kompetansen ligger ikke i hver enkelt firma, men man må bruke flere ulike leverantører på det. Så er det jo en veldig liten utvikling på arbeidsmiljø på en tradisjonell shaker. Den har ikke utviklet seg særlig de siste 10 årene. Der det har vært utvikling er på den tekniske siden. Da, fra et nivå til dobbelt screen og nå trippel screens og mye på frekvensen på vibrasjonene. Men nesten ingenting på arbeidsmiljøsiden på det. Litt bakgrunnen til hvorfor vi gikk denne veien. Som sagt, det er med eget velkjent i industrien med at det er alt for høye eksponeringer i shakerom, og det er et lortemiljø å jobbe i. Vi ser også at vi har prøvd flere ulike modifikasjoner, ikke bare på Giant, men i industrien. Og det er svært vanskelig å komme til en helhetlig løsning, annet enn å bygge dem helt inn. Men da har du en problem med eksisterende design på riggen, som gjerne ikke du klarer det. Vi ser at det er et høyt antall avvik og kompenserende tiltak i det här shakerområdet på som går på exponering, och att det mesta av tiltakerna går på reduktion av exponering med att införa tider personell kan vistas och friskluftsmaske och så vidare. Så sammen med de påföljande operatörerna vi skulle ha, så och det är Dong Norge och Talisman, så fant vi väl egentligen ut att vi må pröva något nytt. Det, vi kan ikke bli ved å fortsette å feile i modifikasjonene. Og vi ser det litt som det er en av våre kjerneverdier, at vi må bidra til innovasjon for å klare morgendagens krav også. Vi hadde vel inne nesten samtlige leverantører av shakers til oss, og så på løsninger, og som gikk på isolering av eksisterende enheter, eller shakerer. Og vi fant vel ut at mudkuben som helhet er designet for arbeidsmiljø, og det er 100% innelukket system, og det gjelder også returmud. Så at du er ikke i kontakt i det hele tatt med mudden inne på det rommet. Litt tilbake til det Tore nevnte, det er en redusert eksponering for alt personell. Mindre støy, vibrasjon, oljedamp, oljetåke.
redusert påvirkning av yttre miljø. Det gjør at du får reduserte kostnader i forbundet med boreoperasjon. Og en viktig ting er at det var tilrettelagt for installasjon i eksisterende shakerom, uten nybygningsdesign. Det vi har sett til nå er intern verifikasjon av støy, og ved en betraktelig reduksjon av støyen og inn forbi kravene. Vi har en støykartlegging som skjer her nå om et par ukers tid, så ser vi om vi inn forbi 85 eller 90 grensen, men det ligger svært tett på, og vi vet at vi inn forbi på de kravene. Du har en veldig lav vibrasjonspåvirkning fra MudCube, så du har ikke det lavfrekvente støyen. Det gjør at du kan stå på siden av det med alle tre i drift og holde en normal konversasjon. Oljedamp og oljetåke er betraktelig redusert. Testmålingen viser at vi er inn forbi på samtlige krav til administrerende norm inn forbi der. Det er fullstendig fjernoperert og fjernovervåket. Og det gjør at du styrer, du starter og stopper det, du styrer flowen over det, alt ifra et kontrollrom, og du har infrarøde kameror som gjør at du overvåker flowen i det til enhver tid. Så det er ikke noen, du har ikke noen gyldig grunn til å åpne det opp under drift. Det gjør at du har en langt mindre fysisk kontakt med mudden. Det er sekundærfilter med alarm, slik at så fort det går en rift eller hull i et skrin, så har du en alarm og kan stenge ned den og gjøre det rent fjernoperert. Lengre levetid på filterbeltene versus en skrin. Jeg tror på de to første brunnerne hadde vi et forbruk på 13 belten, og tre av de var ødelagt av våre røftnekker, men så 10 skrin i forbruk på to brunner. Det er jo en betraktelig reduksjon i det, og i tillegg at du ikke må ta det ut og inn. Det gjør også at det er et redusert arbeid. Altså de gjør stort sett ikke så mye mer enn å sitte i kontrollrommet her. Det er svært lite vedlikehold vi ser på det. Så tar du det i forhold til nydesign, så kan du faktisk i dag med det her komme deg rundt med å ha et bemannet shakerom. Så det vi ser er en helhetlig reduksjon av eksponering inn forbi alle områder, og det er jo manuelt arbeid på det. Litt på yttre miljø, som også er viktig. Reduksjon som Tor har gått inn på i tap borevæske, mud on cuttings, i svært redusert. Vi har større utnyttelsegrad, og forbruk av kjemikalier er betraktelig redusert i forhold med det. Og det gjør jo at du tilfører mindre væske og mindre volum brukt i brunn, som igjen fører til redusert deponering, transport og destruksjon av det. Fra vår side så er det jo et stor fordel med en bedre filtrering, for vi har mindre eksponering av våre folk på riggen i håndtering av cuttings, og cuttings til båt som må transferes av oljemudd. Så vi ser at verdien her ligger i største grad hos operatøren, og for oss er en mindre eksponering i operasjoner. Desto mindre vi kan gjøre, desto mindre eksponerer oss for. Og det er jo en helhetlig reduksjon i alle områder, og en lavere miljøpåvirkning. Litt så som det så ut før, og det er vel ganske velkjent av de fleste hvilke utfordringer det gir. Og det er en mer eller mindre direkte gjennomførelse
hvor at du ikke har noen eksponering i dag. Og for å summere det opp, så har vi en statement fra en av våre tullpushere med mer enn 30 års erfarenhet i drilling, hvor at han aldri har sett performance eller drift av en shaker så bra, og heller aldri haft et arbeidsmiljø med tanke på oljedamp, oljetåke og vibrasjonsstøy. Så summerer litt på brukererfarenheten på hva de ser inne på shaken. Ja, du spør om antall enheter. Nei, det er redusert. Vi gikk fra 4 tradisjonelle shakere ned til 3 mudcubes. Kapasitetsmessig så kan vi faktisk gå ned til 2, men da har vi en risiko på tilgjengelighet hvis vi ser en feil. Så eneste grunnen den tredje ble installert var for at du må ha en backup. Men du klarer til nesten en hver tid å håndtere flowen på 2 stykker. Ja, sammenligningsgrunnlaget er jo, vi ser på tidligere brunner. Mye håndteres i dag i bulk, så det er ikke så mye hva skal man si, kranluft som er redusert der, for det meste går i bulk og slanger. Men vi ser på personlig arbeidsmiljø, om du kan kalle det det, for personell, så er det betraktet redusert. Hvor mye er vanskelig å si. Men ta håndtering av screens, hvor du normalt hadde hatt et forbruk på 30-40 screens, og du er nede i en tredjedel av det, og vekt håndtering av de. Hvor det kommer til mud, kjemikalier og kaks og sånt, så er det jo, har vi gjerne redusert en supplybåt på en brunn med å komme og ta cuttings fra is og tanker. Kontrollbua er fremdeles på utsiden av det her rommet, så de kan se inn. Det er det, så du har fremdeles behov å ha et kontrollrom, hvor du starter, stopper og regulerer flowen. Men det trenger ikke å være i umiddelbar nærhet av shakerommet. Ja, du må ha et bemannet kontrollrom, men du kan også velge å ha et sentralt kontrollrom, hvor at du har kontrollromsoperatører som styrer langt mer enn å ha en dedikert shakerman som kun sitter og følger med på det. Så største parten av jobben gikk å riva ned det gamle ventilasjon og rør og rensa opp til å få et helt rent rom. Men ellers så bytte ut en tradisjonell shaker mot det her. Vi hadde også en delvis åpen headerbox bak det, så vi valgte å bygge en ny headerbox som var helt inne i lukka. Men ellers er det tilnærmet lik footprint. Dere ser på bilden at skruen som går under cuttingstransport er på samme plass, så de her ble plassert over de for å få det dekket over, og så ble det installert cover mellom de. Så vekt er vel lavere, footprinten er rundt om det samme, og i og med at du ikke har 4 stykk tradisjonelt med svært liten plass imellom, så kan du øke avstanden når du kun har 3, slik at du even der kommer inn forbi Norsjøk sine krav om tilgjengelig plass rundt en enhet når du skal ha vedlikehold. Så det hadde vært tilsvarende jobb å satte inn en annen type shaker. Det hadde det. I og med at vekt og footprint er noenlunde det samme, og ventilasjon må bygges om. Det er svært vanskelig å si hvor mye dyrere det er. For vi så på eksisterende shakerom hva som måtte til. Det vil si at vi måtte rive ut tilnærme alt og starte fra scratch med design
för att komma i mål på all exponering. Så kostnaden blev inte särskilt mycket större, men inköp av en kube kontra en vanlig shaker vi ser idag, för att du får rabatter från vanlig shaker med om du köper screens från dem, så regnar med en cirka en 5 gånger kostnaden. Som och ja, jag tippar väl att du har den investeringen täckt in på en 3-4 brunnar med besparelserna du har. I tillägg visst du som vi hade en operatör som åsatt en pris på arbetsmiljö per brunn med att ha ett långt bättre system, så regnar de det in som en besparelse och så du har en långt större intjäningspotential eller besparelse framgörande med mudcubes. Men det är en långt större investeringskost om du ska bygga det här systemet kontra kund och skifta ut en enkel shaker. Ja, da har jeg tenkt å gå gjennom den støybiten av mudcube mot en vanlig vibrasjonssikt. Da vi ser en vanlig shakerom og lytter, så det er preget av veldig mye lavfrekvent støy. Vibrasjonssikt, da får du veldig mye rundt 30 Hz. Og det er fordi at det drives av en eksentermasse. At du har en motor med en masse som ligger ikke konsentrisk med aksling. Sånn veldig enkelt sagt. Når det er kjørt en vanlig test på shakere, en enhet av gangen, så ligger vi mellom 75 og 80 decibel ved 1 meter. Och det är utan reflektioner från rummet och utan att du har flera enheter i rummet. Med mudcube så ligger det testen runt 68 decibel. Allt det där är avvägd ljudtrycknivå 1 meter från enheten. Så då är det allerede en viss skillnad mellan de två. Hvis vi ser på spektret, oktavbåndspektret fra de to varianter, mudcube har en spektre som går helt ned til 125 Hz, og så døtter det, slik at du får veldig lite lavfrekvent støy. Hvis vi ser på en vanlig shaker, så har du en del mer støy lenger opp i frekvens, men du også har avveid en flat spektre. Og hva betyr det? Hvis du ser på forskjell mellom decibel A og decibel C, decibel A har den samme følsomhet som øre, med en lav støynivå. C-veien den er nesten flat, slik at det tar med seg mye mer lavfrekvent støy. Så en tradisjonell shaker så har du en forskjell på rundt 25 til 30 decibel. På de tester som er utført, da var forskjellen målt til 28. Hvis vi ser på mudcube, da er det mye mer likt. Så de ligger rundt 13 decibel i forskjell. Så selv om de støynivåer på en måte de ligger ikke så langt fra hverandre, så har du en mye tydeligere forskjell når du lytter på det. Og da må vi gå inn i data og se på det på en litt annen måte for å skille mellom de to. Hvis vi tenker på beskyttelsesregime også, når vi er inne i en vanlig shakerom, så ligger støynivået mellom 85 og 95. Og det er fordi at du ofte har 3 eller 4 stykker som går samtidig. Du har refleksjon av støy fra rommet, og veldig lite absorpsjon, og spesielt ved lave frekvenser. Så hvis vi tenker på beskyttelsesregime, så
Er du i et område hvor du må bruke øreproppe og hørselvern? Og i tillegg at du kan måtte redusere eksponeringstid, slik at du får dobbelt så mange personal inn på området. Men hvorfor er det sånn? De avveide nivåer ikke ligger så langt fra hverandre. Da har jeg tegnet inn en hel masse kurve. Dette er støyspektret, og også sånn noise rating-kurve. Hvis vi ser den laveste kurve, det er den invers avveie kurve. Slik at det på en måte filtrerer vekk, eller det tillater veldig mye mer lavfrekvent støy. Hvis vi hadde C-veien, så ville den ha ligget flat. Den avveie kurven, det er samme som en noise rating kurve, eller en likelyds kurve, ved 40 decibel, ved 1 kHz. Så hvis du har 40 decibel ved 1 kHz, så det tilsvarer nesten 80 decibel ved 31,5 Hz. Så det sier at du har en veldig stor økning av tillatt lavfrekvensstøy hvis du kun bruker avveien. De andre sett med kurve, det er fra 75, 85 og 95, og de er litt tynnere. Og du ser at når du ser på det lavfrekvente området og disse likelydskurve, så ligger de veldig, veldig tett sammen. Så det er en inntrykk av økning av støyen ved lave frekvenser. En 10 decibel i disse NR-kurve, det tilsvarer 7 decibel i den faktiske endring av hva folk opplever av støyøkning. Så vi har møtt kuben, og den med en linjær spektre, så ligger den med den høyeste punktet rundt 125 Hz, og så dabber det av ved lavere frekvenser. Hvis vi ser på den ene vanlige shakere, så har du en mye høyere, mye mer lavfrekvensstøy fra den. Det her er gjennomsnitt av 4 shaker-systemer, ganske nye systemer som er testet for Statoil. Den blå kurven, det er målt ut på en installasjon med 4 shakere i gang samtidig. Og da du helt opp, hvis du ser på den linjære spektret, mot 110 decibel på den. Så det betyr at du har alt den energien som ligger der hvor du får mest filtrering fra den avveie kurven. Og det er derfor det føles veldig ubehagelig å være i en shaker room. Ofte når det kjøpes inn utstyr, så har vi det med krav og oppfølging. Man sender ut en spesifikasjon og får noe tilbake fra leverandøret. Da er det veldig ofte at man setter en lydtrykknivå, decibel A, i en meter. Og det er det eneste som du får ut av leverandøret. Slike kilder som har preget veldig mye lavfrekvensstøy, så må man definere og spesifisere det man ønsker i hvert oktavbånd. Det ligger i den vanlige Nordsjokk-ark at du kan definere det du vil ha. Så da er det ekstremt viktig å få inn disse oktavnivåene, og ikke bare sette inn en avveid nivå som gir leverandøren mulighet til å levere noe som gir veldig mye lavfrekvensstøy.
Man må også teste i etterkant. Da vil vi som mange andre konsulentene si at du må teste med intensitet for å få en virkelig nivå ut fra utstyr på testbenken. Og da det er viktig å gjøre det etter de etablerte standarder. Hvorfor er det så ille når vi er ute på vanlig shakerom? En del av det er fordi at når vi tenker på 30 Hz område, så får du stående bølge. Det ligger en resonansområde for rommet. Så du får stående bølge mellom veggene. De bølgelengde 11,4 for en hel bølgelengde. Det er sannsynligvis litt større enn shakerom, men det er til en halvbølge, slik at du får en vegg som reflekterer lyden tilbake, og det bare bygger seg opp. 5,7 meter, det er ofte bredden på en shakerom. Så du ligger i et område hvor du får veldig mye respons ut av rommet. Du får mye høyere oppbygging av lyd i det rommet. Og som jeg skal vise på de neste slides, så er det fryktelig vanskelig å få vekk den type lyden med absorpsjon. Hvis vi tenker på tradisjonell mineralull, så får du mest ut av det når du får en kvart bølgelengde. Så det vil si at du har mineralull med en 3 meters tykkelse, og det tror jeg ikke salgbar til oljeselskapene. De vil ikke ha 3 meter med mineralull. Det finnes andre varianter. Da kan du ha en membranabsorbent, hvor du tuner det membranet, en plate, slik at det vibrerer ved de 30 Hz, og greier å absorbere lyden. Det er en variant. Ofte brukes det i lydstudio med kryssfinerplate, men man kan gjøre det med stålplate og tilsvarende opplegg. Helmholtz gir sitt navn til en resonator, hvor du har en volym med luft og en hals, slik at du har en fjær og en masse på den. Og en slik resonator kan du tune til de 30 Hz, og hvis den er tunet riktig, så vil det absorbere støy ved den ene frekvensen. Det vil kreve rimelig mange av dem, eller en rimelig stor volym til å absorbere alle den lyden. Men det er mulig, og det er mye mindre enn en tilsvarende mineralullbasert absorbent. Spaltepanel, hvor du har en bakrom med et lag med mineralull. Og så har du vanligvis brukes det her i skole, og da bruker du tre staver til å lage slisse og dekke over deler av det. Og det på en måte kan tunes på samme måte til den 30 Hz frekvensen. Jeg har bare tatt en liten beregning på 60 Hz, det er dobbelt av frekvensen. Og så får du bakrom på en halv meter på den, og slisse på 10 centimeter. Så det er mulig å få det til, men det krever plass for en sånn type løsning. Mikroperforerte plater har begynt å komme i det siste. Det er en norsk produsent av den type plater. Og de kan også tunes til lave frekvenser. Så med 400 mm bakrom, det er bare en metallplate med veldig tynn slisse skåret i det.
Så de blir rundt 0,2 millimeter i tykkelse. Så hvis man plasserer en slik plate 400 millimeter fra veggen, så vil det fungere som en absorbent. Og da har du noe som vil absorbere det. Hvis vi tenker tilbake til den spektret som vi har ut på en plattform, så ligger mye energi fra 125 Hz og nedover. Og da vil den absorbenten greie å absorbere mye av lyden. Så det her er tiltak som kan utføres på dagens shakere. Men må understreke at Mudcube, da slipper du å gjøre alt det der. Og så tidsfredsstiller du kravene. Hvis vi ser en gang til på denne spektret som er målt offshore, så er det 125 Hz og nedover, hvor du får veldig mye lyd i rommet. Hvis vi ser på en del test som er gjort på hørselvern, fordi at det er det som er den størst brukt metode for å dempe støyen inn på shakerom og andre områder. Det er gjort en del test med og uten vernebrille, fordi at stangene på en måte ødelegger noe av den demping. Så når du eksponeres for støy med hørselvern, så det gir en god demping med de mellomtone, men ved lave frekvenser så får du ingenting. Så jeg vil tilsi at den hovedtiltak som brukes med hørselvern, det fungerer ikke. Og hvis du til og med får vernebrille inn under den øreklokke, så du får en 4-5 decibel med forsterkning av det lavfrekvent lyd på grunn av den hull. Lager en lite resonate i øreklokke. Så det sier at med den beskyttelsesstruktur som vi har offshore, med å bruke hørselvern når det er over 85, så gjør det absolutt ingenting i shakerom. Ok, det var det som jeg hadde. Det er på en måte en veldig rask gjennomgang av både hvor mye støy det er fra de forskjellige shaker-type teknologi og metoder for å dempe den støyen. I det området her vil det fungere veldig bra. Så de varianter som begynner å komme med aktiv demping, de vil hjelpe mye fra ca. 1 kHz og nedover. Så hele den frekvensområdet fra omtrent der og nedover vil hjelpe med aktiv demping. Det er rimelig åpenbart at man kan bruke fasestyring mellom de enheter til å redusere støyen. Slik at du på en måte stiller dem inn slik at de går mot hverandre. Når du har tre stykker, så er det litt verre. Men en ombygging av en tradisjonell shaker slik at det gir mindre støy, det er fullt mulig. Man kan tenke seg diverse måter, slik at hvis du har to screens, at de på en måte vibrerer i motsatt retning fra hverandre. Slik at det ikke er hele enheten som vibrerer, men at de vibrerer sånn. Men likevel, det blir mer støyende enn Mudcube.